hello, takk for sitt. Ja, da sier jeg velkommen til deg, Espen Høgli fra Morgenbladet. Hva tenker du om kunstsiloprosjektet i Kristiansand? For meg så virker det jo som et interessant prosjekt, med alle forbehold om at jeg ikke kan hverken samlingen eller finansieringen så godt. Men det blir aldri for mye kunst, tror jeg. Så har jo en av innvendingene vært at det kanskje er litt optimistiske publikumsprognoser. Men da tenkte jeg på min sommerferie, hvor jeg var blant annet i byen Kolmar i Alsace, som har et kunstmuseum med ett kjent maleri, og den er litt mindre enn Kristiansand, og har, det museet har 200 000 besøkende i året. Så det finnes absolutt et publikum der ute, tror jeg. Og 200 000 besøkende er jo nettopp det tallet som kunstsiloen har satt seg. Hva tror du er liksom de store innvendingene mot at 200 000 har lyst til å trekke til en kunstsilo i lille Kristiansand? Det må jo handle om hvor attraktiv samlingen er, rett og slett, for folk å se. Men jeg tror jo den største testen er jo hvor populært det blir blant folk i byen. Fordi, ja, det er jo der det er mest gjenbesøk å hente. Og det blir jo spennende å se hvordan SKMU kan forvalte den nye samlingen de får, og bruke den til også å hente inn andre utstillinger, da. En av innvendingene har jo vært at det koster så uhorvelig mye, koster mer enn det smaker. Hvorfor blir det så kontroversielt hver gang man skal investere i kunst og kultur? Ja, det er jo stort sett kontroversielt å investere store summer i noe som helst, men følelsen for mange er vel at det er en slags luksus. Jeg tror ikke nødvendigvis det. Og det er jo også... Det er jo mange andre ting det offentlige, eller vi som fellesskap, bruker mange penger på, som ikke noen kanskje har noen egentlig glede av, men som er lettere politiske. Som hva da? Jagerflykjøp, for eksempel. Som jo i hvert fall koster mer enn smaker, forhåpentlig. Det er jo fortrinnsvis en investering vi ikke kommer til å bruke noensinne. Hvis du var kultur- eller direktør for kunstsilo for en dag, hva ville du gjort? Jeg måtte jo sørge for å få åpnet den, da. Men hvis den først var åpnet, du hadde frie tøyler til å gjøre akkurat hva du ville inni der? Igjen med mange forbehold, så tenker jeg at det som er viktig å få til, er jo å bruke AKO-samlingen til å hente inn interessant kunst fra resten av verden. Er denne her Tangen-samlingen egentlig så veldig interessant, både for en ting er kristiansandere, men det internasjonale publikum, og også kunstkjennere verden over? Det vet jeg ikke. Jeg skal se litt av den i Bomullsfabrikken etterpå, så får jeg kanskje et svar. Men ditt inntrykk så langt da, med hensyn til at det er bestående av nærmere 3000 verk, hva tror du? Jeg tror jo at den internasjonale interessen for norsk kunst mellom 1930 og 1970 er forsvinnende liten. Så dette her med de 200 000 som skal trekke til kunstsiloen, det virker veldig ambisiøst da? Det tror jeg blir et krevende markedsarbeid, men ingenting er umulig. Ingenting er umulig, og nå gjenstår det å se om kunstsiloprosjektet blir realisert. Og da får vi se om det umuliges kunst har fått gjennomslag.